Nå står vi i Hovsetralen, som ligger i mellom Røa og Hovseter i Oslo. Dette er en park som er på en kilometer lang, cirka. Jeg er jo da prosjektleder i det prosjektet som er bak oss her. Så min oppgave som prosjektleder er jo å sørge for å gjennomføre prosjektet helt fra prosjekteringsfasen til kontrahering av entreprenør og gjennomføring og helt til overtagelse. Totalt sett så er det nesten en kilometer med utblokking, og i utblokkingstraseen så er det også da spillvannsledninger som skal strømrehabiliteres. Her ser du blokkutstyret, der har du selve utblokkingsmaskinen, så ser du koblingsdeler og kniver som må punktere den eksisterende ledningen for at blokkerugget skal komme inn, for å utvide til at vannledningen skal kunne trekkes inn i den gamle ledningen. Og det er hydraulisk drevet med en elektrisk motor. Mine hovedansvar er jo å være KU-rollen, og så er det jo kvalitetskontroll på det som skal bygges, for at det sikrer at det er den kvaliteten vi skal ha etter kontrakten. Og god kommunikasjon med entreprenør, sørge for at anlegget glir, og man finner gode løsninger der hvor det dukker opp utfordringer. Ja, det er jo en del fordeler med det, blant annet at man slipper å grave så mye. Det er bare innføringsgroper og stikkledninger som i utgangspunktet trengs å graves. Så det blir mindre trafikkbelastning på området. Og i tillegg så kan man jo bevarer man flere trær. Dette skulle vært fjernet, men på grunn av at vi blokker ut og løsningsorientert entreprenør, så har vi sluppet det. Så her har vi da blokket under treet, rett og slett. Hadde det vært et vanlig graveprosjekt, så måtte vi nok ha kappet det. Friske og fine trær i Oslo, det prøver vi selvfølgelig å bevare i størst mulig grad, da. Her har vi en av 18 spillvannskummer som skal rehabiliteres. Her har vi da bevart kombunnen. Så har vi da blokket gjennom kommunen. Og så har vi da entreprenøren skiftet kumringene og kjegla. Det som på en måte er målet vårt er å bevare så mange eksisterende kummer som mulig, da. Det har en miljømessig gevinst. Og kostnadsmessig. Og kostnadsmessig, absolutt. Så hvis kvaliteten er god nok, så prøver vi å bevare det vi har. Dette er jo da et 100% utslippsfritt prosjekt. Så vi står ved siden av en elektrisk gravemaskin her. Og Bråten, som er entreprenøren, er veldig fremoverlent på dette. Har prøvd å løse dette på en god måte, og det har de også klart. Det beste med å jobbe i vann- og avløpsetaten, det er arbeidsoppgavene. Det er veldig varierte og utfordrende. Pluss det er veldig godt arbeidsmiljø i VAD.